Velkommen til tirsdag. Klokka er 09.20. Yes. Og frokosten på bordet. Yes. Det er den. Det er den. Og vannet er i vinduet. Ja, og det er den siste brødskiva. Ja, vi brukte den siste skiva i går. Nei. Nei vel. I hvert fall, vi skal et frokost ganske yes. Så kjapt. Og så... Ja, ok, nå har han fått ferten i at her er det hjerteanimasjoner. Jaha. For at etter frokost så er det faktisk talt din tur å åpne en temepakke. En ødeliten temepakke? Du får ikke noe uten å gjøre noe forresten. Nei, jeg vet jeg har flyttet på boksen og at det ble litt syntaks error for det der, men du får ingen verdens ting for å dyde. Nei, du kan enten dyde selv, eller så kan jeg tvangsdyde. Nei, det var et luftdyd. Dypusen? Ja. Ja. Det var et veldig svagt, veldig mjukt dyrt, men det var et dyrt, så du skal få tre fiks for det. Han skal gå dit, satt og gjett, vi skal sette her, og så kakker vi ganske straks på den igjen. Frokosten undergjort, fatpakket vekk, og temupakket på bordet. Og nå er vi spennende på hva som befinner seg inne her, for husker man hva man bestilte før en stund siden? Nei, det er bare sånn det er. Kanskje du har bestilt før masse, da? Nei. Kanskje det ikke var behov for å bestille hvis du ikke må huske hva det er? Jeg tror det var litt influensa i bildet her. Ah, ja, det kan snart være. Så nummer én. Ja. Dette det er noe jeg faktisk har letet etter, og så jeg fant på temaet. Man tar en mandolin, sånn kjøkkenmandolin, så tar man en potet, og så gjør man sånn oppå, så holdes den fast, og så kan man gjøre sånn uten å skjære fingrene, altså. Sånn som Vesta har gjort. Ja. Vi vil ikke prate om det. Ja. Nummer to. Ziploc-pose. Ja, altså, ja. Ziploc-pose er jo greit, ja. For oss 80-talls unger, så vet vi hva det er. Ja, det vet vi med en gang hva det er for noe. De kaltes egentlig Tamagotchi, men det var også et merke. Så når man kjøpt off-brand sånn som dette, så heter det for et datadyr. Et datadyr? Ok. Ja, må jo ha et datadyr. Jo, det er klart det var det. Vi har jo bare ett fra før. Det er ikke et datadyr, det er bare et dyr. Katt. Han er ganske på den dataen. Ja. Dette! Dette kommer sikkert en Jørn til å like. Jeg skal lage det til en Jørn. Ja, nå ble du nervøs her. Den blir sånn ut. Jeg er ikke helt sikker på hva... Det er en liten fluffet katt laget av ull. Nei. Nålefelting. Det er altså hackling. Nei, nålefelting. Du setter meg i nål og dytter i ull, og så blir det en tova ball. Og så blir det til en katt. Nei, ok. Skal vi se om jeg får det inn her? Ja, ok, Ratata, vi vet vi sa katt, men du kan ikke for oss videre gå framfor kameraet enda. Det er en kunstform. Jeg har hatt lyst til å teste lenge, men å kjøpe det i Norge, det koster mye penger. Dette koster 15 kroner. En mer overkommelig pris, ja. Her, voksstrips. Det er ok. Jeg tenkte jeg skulle prøve å vokse leggene. Mm, ja. 5 kroner på Temu. 150 i Norge, fortell svarene. Kjedelige greier. Knapper til strekking. Yep. Fordi at jeg var fri. Men det må telle. Ja. Sokka! Jeg kjøpte sokka. For det var du fri for? Nei, men... Kattesokka. Kattepota. Jeg ser det der. Jeg synes det var søtt. 5 kroner. Må ta. Du husker ikke hva du har kjøpt, men du husker hva prisen på de forskjellige tingene. Når jeg ser det, så husker jeg det. Ja, ok. Målvann. Fordi at nett begynner å bli sletent. Jep. Og veldig bellig. Ja. Jeg er ikke den ene av oss. Jeg skjønner det. Det kostet like mye for to som det gjorde for ett. Ja, så jeg kjøpte okay. Etter det også. Et datadyr. Et datadyr. Skal vi spennende. Yep. Den vil bli du og lik. Ja. Til rommet vårt. Til retro-rommet. Jeg må sikkert justere litt lys og sånt der. Jeg tenkte hvis det tok av plastikken svarte liker. Ja, det blir artig liker. Jeg tar tilt litt. Der, ja. Det er selvfølgelig Back to the Future. Yes! En sånn liten metallplakat som tydeligvis må beines ut litt grann, for at jeg tar med fart i posten. Ja, Temu har rett og slett en slags aversjon imot å ha det i eske. Ja. Ja, det er det. Mer knapper. Må også stelle. Ja. Og
Denne. Denne er mer min stil, da. Jep. Skal vi se. Andre ben. Så blir det enda bedre. Ta-ta! Og litt ned til, da. Andre ben. Enda mer. Der, ja. Det er Ghostbusters. Yes! Hvem skal du ringe? Himmen. Jeg synes den var litt søt, da. Den passer veldig godt på retro-rommet. Det gjør det. Den, ja. Den er til en Rattata, faktisk. Hør du der, pusen? En Rattata er veldig glad i det, så heter for Creamies. Creamies, Creamies, som er sånn flytende skotteri. Ja, altså vi har glemt å gjøre den i helga. Ja, så man legger tuben der, og så holder man fast, og så skvot. Og så skal det skvotes ut i skjea, så han kan lupe ta den i stedet for hjørnet av posen. Ok. Så det skal bli spennende å prøve. Ja, det må bare vaskes først. Ja, det er klart. Vi trenger å få fikset de lysene, er det vi trenger å få gjort. Det trenger vi absolutt. Neste. Yes. Var ikke helt sånn som jeg har sett for meg. Ja, nå ser du hva det er for noe. Ser du hva det er for noe? Ja, et dørslag. Ja. Som kanskje er litt mindre enn reklamert. Nei, hullene er litt større enn reklamert, og ja, det er mindre enn reklamert. Jeg trodde det skulle være sånn, sånn silikon, alle den trekk jeg fikk hos deg, så okay. Man kunne dytte den ihop, men det er det ikke. Nei, men det er gjerne ikke så sterkt. Men kan fremdeles kanskje fulg til nudler eller makaroni? Ja da. Absolutt. Skal vi se. Der. Ja. Nå er det sånn at hvorfor bestill kun en når man kan bestille to? Så jeg bestilte til målbarn. Jo. Det skal i båten da, hvis dere er væske. Jo, men altså, igjen, greit å ha. Ja. Og den siste tingen her, tror jeg. Eida, i alle dager har jeg bestilt enda et målbarn. Ja, nå har du noe at jeg er reserve. Et ekstra. Ja. Det siste her, det tror jeg en Jørn blir lik. Det er også. Ja. Det er et nytt sangsatt. Ja. Mm-hmm. Og du kan sikkert begynne med et putetrekk. Ratata. Ja, begynne med det minste. Ratata, ikke framfor kamera. Jeg vet hva et datadyr er, men... my kyr! ja, men da får man søve ekstra godt om natta. Ja. Skal vi se på dynetrekket? Ja. Og så... Vi har dobbeldyne, så alt blir veldig, veldig, veldig stort. Yep. Og, det er helt sikkert akkurat likadan som det andre. Skjønn! Flere kyr. Flere kyr! Så nå skal vi ha 6 kyr i henga. Senga. Ja, men det blir aldri nok kyr i senga. Neida. Så... Helt du på med oss en ting? Jeg holder på med oss en ting. Den jeg hadde faktisk glemt. Vil du gjette på hva det er for noe? Kløs i høyet med. Nei, for å rengjøre hårbørsten. Å, herre mann. Ja. De problemer vi har. Du, hvis langt, tynt hår løsner og setter seg fast i hårbørsten, det er ikke bare å få det ut. Det er ok. Til nå så hadde jeg en annen hårbørste enn sånn veldig liten, men det var ødelagt. Så i hvert fall, min temihål. Inkludert en ting til han, Jørn. Ja, et sånt lite datadyr eller en Tamagotchi da. Ja, det må vi se. Ja da. Og kyr på sangsetet. Absolutt. Så skal jeg ta og pakke unna her, og så hoppe videre til neste prosjekt. Klokka har akkurat bekket til 13.00, og hjelpes med på kaldt ute. Ja. Det var 6 grader, føles som en. Så det kan stemme. Når jeg sier det, egentlig høres ut pinglåt ut fra han. Men han vin var skikkelig kald, ja. Det var han. Så, skal vi se, plåte. Det vi var mest spent på her omkring. Ja. En. Få av oss det er en hørselvern jeg har på høyet, for jeg hører ingenting med det på. To, sjekk. Ja da, her er ganske betraktelig med vatten oppi her. Ja, det står en svær dråpe der. Nå skal det også sies at jeg glemte i går å si at jeg var på taket og trenger en pose over lyskasteren. Ja. Teipet han godt med duct tape. Jeg glemte egentlig å se på den når jeg kom ombord, men sånn at, for at, så da kjenner jeg ned i sirkopleksen. En plass. Er det det her? En eller annen plass. Ja, den må komme ned her fremme, for på taket er det tatt. Jeg gikk over den 3, 4, 5, 6 ganger. Så da er det tatt. Flott det.
Nei, jeg kan ikke kvelde ut der, for det at... Jo, det er bare å... Akkomunder. Forsiktig kvelde ut i fluken. Ja, det var jeg, det var betydelig med det vattnet. Sånn, så satte vi den på plass der. Og til de som spekulerer hvorfor vi har tue i vasken, fordi vi har også skrua i vasken. Jep. På anmodning fra meg, så fikk jeg å ta tett før den pluggen der, eller det avløpet. Sånn at... I tilfelle det skrangler og restet, så måtte vi ikke skru, da. Ikke det lurt? Ja, sånn. Tørk og tørk. Wipey, wipey. Ja, og så prøv å komme på hva vi svarte da vi skulle gjøre nede i båten i utgangspunktet. Jo, der var det vi skulle hente. Det er hent på bolen. Ja, flott det. Jeg sa vi skulle hente 30 fot her. Jeg sa også en 54 og 65 og 173. Hvis jeg kunne valgt størrelse på båten med, uten tanke på økonomi og det, så tror jeg har valgt en rundt om 55 fot, en Beneteau trål eller noe sånt. For de var stekende, snerten var det de var. Så, men den var det vi skulle hente, for i går var den utladet, og i dag er den like utladet. Ja. Det var noe merksnodige greier. Du, det var ikke det eneste du skulle hente. Nei, jeg vet det var noe mer, men... Hold. Hold? Hva? Jeg kan ikke hold. Ja, jeg kan jo hold. Hva det er du... Multimetre. Multimetre, for vi skal måle batteri. Sånn var det, da. Har du funnet? Jeg har funnet. Ja, okay. Sånn. Det er bra. Ja, her. Hold kameraet. Du kan ikke holde. Ja, det kan du jo tydeligvis, ja. Nå står du bare og gnek. Hva er det? Hæ? Hva er det? Ja, nei. Det er ikke snø. Nei, vi er jossa nå for det meste. Ja. Skal vi se, er det mye oppi her som mangler nå? Nei, faktisk ikke, men den tilhører båten. Da skal jeg ta bordmaskinen med meg. Skal vi gå ut og se om den plassposen er der ennå? Mens nå, mens det er lyst. Ok, da legger vi inn et kutt, og så ses vi frem på bøven på båten. Mer eller mindre 0-10 har forløpt, men vi har kommet oss på taket, eller på... Så var det det heit for noe der, det heit noe der, den dekket er også, men... Frontdekket. Ja, glemt det. I hvert fall, her ser vi duct tape og søppelpose in action. Jeg ser også her åpent, ikke mer det her. Jo, det vet jeg, men det er bare for å få søppelposen lik. Søppelposen lik... helt ned. Jeg må bare få testet, for det blåste noen gammel eriker i går også. Så, vi vet at det er tett rundt hele her, så vi ser noe som leder. Så leder det her, og så er det en kanal der, og så er det en kanal på andre siden der. Men hvis det regner, så regner det fjerner gjennom her, og det må være noe i sikafleksen her da. Ja, altså jeg ser noen hold her på siden. Ja, jeg ser mange hold her også, men hjelpes med, det begynner å bli ganske mange lag der. Ja, jeg lurer på om jeg er nødt til å skjære vekk noe og begynne på nytt. En god bedre start. Det var litt grann i fresten å ha på mer sikafleks der nå når det, tek 7, ja, når det er opphold. Ja. Og så tror jeg kan bare ta den plassposen. Ja. For den ser bare rar ut. Så jeg lurer på hva jeg skal ta og gjøre der. Bare bruk opp den siste resten med tek 7 på baksiden der. Hvis det ikke blir tatt med det. Så tror jeg faktisk talt det her en gang, det må bare stå til våren. Til våren, ja. Og så må vi bare fjerne alt. Legg på plastikk. Ja, hvor gjennom plastikken er fast. Ja, etter andre sånt. Ok, da, men, da gjør vi det, og så kan vi gå igjen. Yes. Yes. Det ble akkurat det ferdig oppe på dekk. Eller oppe på taket. Ja. Og bra var det. For, jo da, det kommer mer regn. Så vi rakk det akkurat i tide. Ja, forhåpentligvis. Så slutter jeg å drype der snart. Altså, nå er det selvfølgelig mer vatten opp gjennom der, så litt vatten begynner nok å komme, men... Skal jeg ta visstrand på utsiden hvordan det ble? Det er ganske imponerende. De mengdene tekstur som ligger på taket nå. Vi har sånn cirka... Vi har tømt 4 til tekstur, sånn at... Radaren stekker så vidt litt oppe. Det er radaren. Ja, den er jo opprengt. Nei, det er ikke fullt så ille, men jeg har hatt på ganske så mye. Ja. Jeg kan bare ta det med. Hvis du tar lyset her. Ja, det trenger ikke å være med. Nei, det trenger ikke. Jeg vet ikke hvorfor det står på, men det gjorde det. For jeg fikk lov til å ta det hjemme. Så tar jeg og går på denne hasardiøse ferden ut. Ja. Med kamera og gode greier. For å vise frem Tek 7-teknikkene mine. Som sagt, hvis det er den forbaskede vattnet klarer å finne seg en plass, og trenger gjennom det her angreren på, ja, da vet jeg ikke, for hele helsikkes greien er nå
helt tjåkefull med trekkskru. Og det kan hende at det ser ut på skygger og sånne ting at det er noe hold og sånt, men det er ikke det. Det som jeg har de største frakten for er at vatten treffer her, ren og fer nedi her, og så inn i øynene. Og det kan være, det kan være. Jeg vil se, jeg må bytte hand for å... Jeg trenger høyre hand enn nå for å holde meg fast. Og det kan... Jeg har mine tvil, men igjen, det begynner å bli farlig lite plasser å lete etter vanninntrenging oppå her. For hele taket er mer eller mindre tett. Og når jeg sier mer eller mindre, så er det kun fremme der, der er et åpen hål igjen. Det er veldig lite. Jeg har også hatt denne her, alle den madrassgreien som er... Nå kan jeg rette igjen madrassgreien under her. Og sjekke, det er takt. Det er bokstavlig talt kun utgjørende her det kommer. Yep. Jeg var inne på tanken. Eller vi begge var inne på tanken i går, etter at jeg var inne på tanken. At kanskje det kommer ned. Jeg har hatt tekstur rundt takluka selvfølgelig, alle skruene til den. Og at det kanskje da leder og sånne ting. Men det her er nærmest et enkelt tak. Dobbeltaket er jo isolert, taket begynner ikke for her. Og så hvis det kommer inn her, så skal det drysle på innsida og ned og dit. Men det gjør det ikke på utsida, så skal det være tatt. Ja, og det er kanten rundt her vi har tekstua. Ja, det er det. Så jeg begynner å bli bedt for hvor svarte jeg skal lete igjen. For således å finne ut av hvor ting er. Sånn er det gjør det. Ok. Altså, du backa med den litt fram. Ok. Anne prøvde for det i stedet. Brutt under hele greien. Jeg tok av den nobben på en som man skal kan ta av. Hvorfor skal du... Kan ta den? Jeg vet ikke, men man kan ta den naturligvis, for det var en spopp av, og så var det spopp på loggen. Jeg var helt ikke på brytningsring. Skal vi se. Det vi skal ta her nå er å hive den herren på en dertilegnet plass. Stoppla? Nei, jeg skal ta tørskene og litt sånn. Okay. Og så tror jeg vi kakker på den igjen når vi kommer oss hjem. Ja. Yes. Ifra skitvær og kaldt på utsida til innsida, og ikke minst denne tradisjonsrike turen, så kan jeg nå skynde meg å penne kamera, for du har allerede stått på kjøkken en times tid. Ja. Eller der omkring. Ja, 3/4. Ja, sånn cirkus der omkring. Cirka ish. Ja. Og her holder du på med noe? Her holder du på med noe. Ja. Jeg holder på med noe så fantastisk som heimlaget 80-tallspizza. Med ekte, ordentlig kjøttdeig. Med ekte, ordentlig kjøttdeig i sånn pølse hakka kjøttdeig. Yes. Sånn som kjøttdeien brukte å være forrige tida. På 80-tallet. Så ekte 80-talls kjøttdei også. Og den er mye, mye bedre. Ja, sånn. Ja. Og chili, og hvitløk, og løk. Ja, en hel måte sånn. Takokrydder. Finhaka hotstuff, da. Ja, så finhaka seg fekkene. Ja, de hadde kun vanlig chili her nede. Ja, men det går jo greit. Ja, vi håper det. Så, men her er det noe du roter med, og her blir det å ta tid. Pizzabunn, så vi har rundt om en halvtimes tid igjen til maten er ferdig. Ok, men jeg skulle bare kappe opp med minnesporet da. Ja, jeg tror det. Klokka er bidd 17.42. Yes. Og 80-tallspizzaen er kommet seg på bordet. 80-tallspizzaen er på bordet. Yep. Og sparhamret er fortsatt fri for sånne her særla-greier, ikke det var for noe. Ja, men jeg har sjekket at det skal være sortimentet deres. Ja, det er det ikke. Nei, det er ikke på oppe. Sparen sparer og sett hvor det er. Er det ikke det? Ja da. Det de har i Oslo skal de ha her også. Så, men... datadyret, det er ikke en Tamagotchi. Ja. Husk på det. Var litt artig å sette meg. Ja. Helt til de begynner å pling alt for mye. Noe de gjør. Høres ut som vanlige dyr. Kos. Han plinger selvfølgelig ikke, så sniker han så mye, men han skravler en hel del. Det skal han ha. Jo, pip desto mer. Ja, du piper en god del. Han har klart å pipe seg inn på turrommet i dag. Ja. Så går han stå og se i vinduet, og så regner det, og så bløser det litt, og så får han det i pelsen, og så får han 100% panikk. Og så steker han. Ja. Men han er veldig søt når han gjør det da. Ja. Jo, det er det. I hvert fall, det vi skal gjøre nå, etter, og så skal vi ta og... se på hva vi skulle se for noe. Free Guy. Yes. En steiket nest artig film du kan få kjøpt på overalt, sikkert. Yep. Den er veldig artig, anbefales. Anbefaler den absolutt Free Guy. F-R-E-E. G-U-Y. Yep. For dere som kanskje trengte. Jeg måtte se. I hvert fall, uansett, det er det vi skal gjøre. Vi skal ete her og skal se det her, og så kakker vi på den igjen i morgen. Med det så sier jeg bare godnatt. Takk for at du så på, da vi ses igjen. Du, pusten, du stek viska sånn inn i kjeften på meg. Er du klar over dette? Jeg prøver å avslutte nå.
Har du ikke lov til at vi skal ha fløyte? Vi kan ikke sette her og kose hele kvelden. Ja, det kan vi gjøre, men så snart vi skal kose, så da fyker du over alle høyene. Neida. Ok, han skal få på nytt igjen. Det er din rampa i katt. Men du får du ikke mer. Ja, tre fiks til det. Pizza til oss. Film på TV-en. Og så kakao på den igjen i morgen. Men da, så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på. Og vi ses igjen.